have a Snap and Instagram Q&A. If you have some ideas for my next video, comment down below. This video is going to be in Norwegian, but if you want me to do some English videos, comment down below. Then let's jump into the video. Annabelle, hva gjør du? Jeg lager en video. Hvor lenge har du kjent Emma? Jeg har kjent henne i en måned. Hvem din beste venn? Tror du vi ferdig med Snapchat? Det veldig mange som ikke har gått igjennom, men det veldig mange igjen, så da går vi over til Insta. Går du og Emma i samme klasse? Ja, vi går i samme klasse. Hvilken din favorittplass å være på? Vet ikke. Sverige ganske bra. Mamma skal litt til deg. Why are you so cute? Jeg vet ikke. Favorittdyr? Valpa. Katta eller hunda? Hunda. Jeg elsker et uttrykk. Takk for at dere så på. Husk å like og subscribe. Ha det! Fail.